musikkhjørnet er det tid for kormusikk. Dirigent Arvid Didriksen fyller i dag 70 år, og det feirer vi med en innspilling fra 1959. Kos deg videre, Arne, med familie og venner på denne store dagen. Kjære broder, rens din stemme, grip ditt krus og vær parat. Opp fra kjent. Hei, Arvid Didriksen. Hva er pakke her? Hallo? Arvid? Torbjørn! Morgen! Ragnar! Jeg tror det er meningen at du skal sette meg tilbake på bordet. Hva er dette for slags påfunn? Er du klar, Arvid? Tror dere er spennende gærne hele gjengen, ja? Hæ? Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer, kjære Arvid. Gratulerer med dagen. Kreativitet kjenner ingen aldersgrenser. Smart mobilbruk med Chess.